Denne episoden er sponset av The Shock Factor, som uten konkurranse lager Norges råeste tøy for alle oss gymrotter. Med kule design, perfekt passform og deilig stoff, er det veldig vanskelig å ikke digge Shock Factor sine kolleksjoner. I tillegg er det knallgod kvalitet til meget konkurransedyktige priser. Om du er ute etter oversized og pump covers, da er old school eller graphic kolleksjonene noe for deg, med mengder av kule design å velge mellom. For deg som vil ha noe lett og behagelig treningstøy, så er performance-kolleksjonen et selvsagt valg. Så ta turen innom shockfactor.com og bestill dine favoritter. Husk da å bruke koden GYMBROS når du sjekker ut, så får du 10% avslag på prisen. Altså koden GYMBROS gir deg 10% avslag på prisen hos shockfactor.com. Isabella Adolfsen, som nesten har samme etternavn som meg. Ja, nesten samme etternavn, vet du. Adolfsen og Adolfsen. Veldig hyggelig. Du debuterer i Body Fitness. Ja, det stemmer. Det blir jo spennende, det. Det er jo... Ja, så jeg er veldig spent, og skal jeg innrømme at jeg er litt smånervøs, men jeg tror det blir veldig gøy. Men jeg vet jo ikke hva jeg går til, på en måte, så... Det blir jo Sandefjord nå, så Classic om to uker, da. Mm. Og om du... Eller... Topp 6 er vel videre kvalifisert til EM? Blir det det også, kanskje? Ja, så det er jo... Jeg har jo tenkt tanken, selvfølgelig, på en måte, hvis man skulle få det spørsmålet. Så jeg har jo tenkt på det, men så er det litt sånn at jeg tar den avgjørelsen der og da, eventuelt. Mm. Ja, rett og slett. Jeg har fulgt med selvfølgelig litt på Instagramen din, og det er framfor alt en post som ligger med et ryggbilde av deg. Ja. Som ser helt sinnssykt ut. Er det veldig bra lys der, eller er du i så god form som det ser ut der? Altså, jeg vil jo påstå at lys og kontraster har absolutt mye å si, det skal jeg ikke kjimse av. Men det er ryggen som jeg er mest fornøyd med, ja, om man kan si det sånn. Ja. Som jeg kanskje kan kalle det spiller mest på, så det blir noe let's play og litt sånn eye-walking også. Så ja da, det er liksom ryggen som på en måte føler jeg har vært min sterkeste side egentlig, ja. Da. Så kanskje gjør det også at body fitness generelt, og at man da får med ryggstrekkeren og sånn, og at jeg har markløften fra min side, og har jo tidligere styrkeløfter, så er det ikke tidligere, men det er jo egentlig det jeg er. Ja, men da tror jeg vi har forklaring på ryggen din. 200 kilo sin markløft. 200 kilo? Ja da. Kødder du? Nei. Hvor mye veier du da? 74. Og nå er jeg 60 cirka da. Det er nesten 3 ganger kroppsvekt, det er faen meg bra. Så det er jo på en måte der jeg egentlig har hentet muskelmassen fra. På den måten har jeg drevet med sykeløft siden 2015. Ja, er det markløft som er din beste øvelse, eller? Ja. Det er 160 i bøy, den er ikke superbra. Og så er 107,5 i benk og 200 i mark. Det er godkjent det, altså. 160 i bøy, er dette med utstyr eller uten? Uten. De er uten utstyr? Ja! Nei! Jo! Fy faen! Nå skulle du egentlig bedre fitness, så var det styrkeløft i stedet, men... Ja, men i helvete! Ja, men ja. Det er imponerende! Jo, takk! Så det er jo det som på en måte egentlig er greia min. Så har jeg alltid hatt sånn... Jeg fant jo at sånn tidligere... Jeg var med et intervju med fitnessrussen i 20... Altså et treningsforum, vet du, i 2018. Og så gikk jeg tilbake til det intervjuet faktisk for noen dager siden, og så sto det sånn, ja, dine mål og hva du ønsker og sånn, og da nevnte jeg det i det intervjuet, at nei, jeg hadde jo lyst til å stille i fitness en gang da. Så jeg har liksom, vi har jo alltid hatt i tanke, men har på en måte aldri passet seg i forhold til, ikke sant, det er jo veldig stor kontrast, og jeg har hele tiden spist meg opp for å bli stor og sterk, holdt jeg på å si, så det jeg skulle drive med. Det spørsmålet jeg får nå om dagen er, hvordan klarer du å kombinere styrkeløft og fitness? Så sier jeg bare det med en gang. Jeg kombinerer det ikke. Nummer 1, vi har byttet ut knebøy med knebøy og smittemaskin. Nummer 2, dumbbells i stedet for. Og så har det blitt... Jeg har holdt på baseøvelsene så lenge som overhovedet mulig, men jeg overslappet det i slutten av februar, cirka. Da merket jeg det at nummer 1, skaderisikoen her begynner å bli litt stor, og nummer 2, jeg har ikke energi til det, liksom. Så da merker jo det at det... Men det har gått ganske greit å gi slipp på de øvelsene, tror det eller jeg, faktisk. Og, ja, jeg tror jeg har, og ryggen også har jeg godt av det, tror jeg, bare liksom trener litt annen type trening, og så det har gått overraskende bra, selv om jeg trodde nesten det skulle være noe av det verste, og bare sånn, nei, da kan jeg ikke trene det, men så det var jo litt sånn,
Men nej, det måste ju på något sätt vara två väldigt bra, vad ska jag säga? Sporter som är väldigt olika. Ja, de är lika men samtidigt väldigt olika. Ja. Hvis du tar exempelvis då hon Naomi som där har gjort jobb, hvis vi sammanligner henne så där med sig hon också ryggen hennes var ju helt exceptionell liksom så det har liksom fått byggt på lite den där massen från jag vet att de så basövningarna är inte mest optimala för muskelväxt och fitness generellt men jag tror det jag tror den grundmuren på något sätt ger en liten sån extra fördel där eller vad man säger för ofta det är ju inte normalt på något sätt alltid heller liksom på något sätt gå rätt till body fitness på något sätt det är ofta bikini så men jag tänker man måste ställa den klassen man är mest ägnad för och där vill jag påstå själv också att body fitness är det som passar mig. Ja, du kan inte gå till bikini men nej så det är liksom men jag syns att det är lite kul uansett ja det är lite som det är ju det jag syns ju överkropp är gøy. Det är jag är inte så glad att träna ben. Men jag har fått fram några linnare ben av faktiskt så jag hoppas det kommer fram då. Ja. Men I hvert fall då som sagt debutant och det ser I hvert fall ut som att formen är virkelig på plats. Ja då. Vi hade en liten sån bara för halvannan två veckor sedan liten insving inom hvor kroppen inte helt spilte på lag. Jag plötsligt hovnade upp skicklig I anklarna och samlade massa väska I benen och miste allt alltså. Men nå heldigvis vad det kom av vet inte om det var stress och lite sömn och reaktion på det eller vad det var. Har inte peiling men så fick jag kom påsken och gick nog jobbing och massa sömn och vila och så bara slappte heldigvis då men jag blev lite småstressad där ja. Må innrømme det. Ja. Och så har det varit ellers var det har du gått på någon diet tidigare eller var det första gången som du liksom var på en ordentlig Ja, för det som är att jag visste ju allerede jag har på något sätt brukt ett år egentligen på att förbereda mig till det här. Sån psykisk egentligen på jag men pågå på alltså sån typ jag vet att okej våren 2024 då ska jag för jag måste ha en liten sån avbräck för att på något sätt liksom det att följa någon plan generellt för det som så att jag har inte nog jag har hela tiden bara spist mig upp och bara spist mycket mat jag aldrig egentligen fokuserat på maten nej inte på den måten där I det hela så heller inte varit så kalorifokuserad på den måten då så det är första gången jag går på en plan på den måten och där som jag känner oavsett hur förberett du blir på något så blir du förstås inte helt förberedd så ska inrymma det att det har gått sån här på något sån både psykisk och det och andra men stort sett så har det gått grejt men ska inte skymma att det är en tuff tider ja det är det ju absolut men det är klart att så det är bara en egentlig uppföring till alla på något att vara lite som klar över vad man går till kanske men man vet ju på något sätt inte det men det är ju Det är inte bara solskinsdagar. Nej, det och det är en ting vi ofta nämner på podden också. Det är för det första så kan man aldrig som du säger förbereda sig på hur det är att vara på ordentlig prepp. Ja, det, du må uppleva det. Du må uppleva det. Så du klarar inte att ens och föreställa dig hur jävla sulten och sliten du kommer till att vara. Absolut. Och hur som du säger hur mycket humöret går upp och ner. Absolut, absolut att det är akkurat det där som plötsligt ena dagen så har jag massa energi nästan alltså bara plötsligt märker jag det liksom på varit på jobb och såna bara kollegor och liksom när du blir lite sån där du orkar nästan inte och prata mer än du mår egentligen. Helst inte eller man vill helst bara slippa och snacka med alla andra bara vara helt I sin egen bubble och slippa alla dumma spörsmål och det eneste egentligen bara som går I hodet mitt dagen är bara visualisering av vad som ska ske på den scenen egentligen det är på något sätt en som betyder något nästan det är helt så märkligt så det är men det är lite sånt det ska vara då apropå då betyder det något på något sätt det är det ju något man har ju brukt då jag startade på dieten I november fant jag väl ut då var det med ett fri måltid I uka men jag tog inte helt ut alls jag sa Trona igår jag ångrar nästan på att jag inte tog det det ångrar du på nå men utom det så från nyttår då då drack jag alkohol också på nyttårsaften men efter det så har det varit ingenting antalet jag på sig då har det bara varit diet men så har vi ju trappat så vi startade ganska tidigt sånt sett men trappat gradvis nedover då Så det har egentligen gått ganska grejt sånt så att vi har kvar på den nivån att jag sultar mig helt extremt men det är för att vi satt oss så pass god tid liksom debutant vet hur den kroppen min på något sätt responderar kan det hända att man kunde ha kortat den ned också liksom men bättre att vara lite safe än better safe than sorry. Ja och så som jag tänker då I och med att du så på något sätt du har hållit på med styrkelyft och inte varit så nöjd med vad du har spist tidigare så räknar man att du var
antagligen relativt högt på kaloriintaket, ikke sant? Ja, då jag var ju det. Jeg burde kanske varit ända högre egentligen också för det är nog med det jag sitter och det är för min del, hvis jag ska sammanligna. Faktiskt, ja, det har hårt på något gå sulten, men vet du vad, hvis jag kunde valt och bulke sån häftig kontra om alltså jag hade valt det här flera gånger för jag har suttit och bräckt mig till vart ensam måltid liksom och det är inte gøy det heller. Men akkurat det du säger där, det att du har liksom varit det. Det vill säga att din förbränning är bara helt på topp. Ja. Och då har du så mycket mer att gå på. Du tränger inte att gå på de här sykt låga kalorierna. För det är den fallen många gör, de spiser allt för lite också sen. Ja. Man ska egentligen spisa mycket mer utav samma för som då jag vägde 74 kilo, då var jag 76 kilo så jag hade egentligen ända 2 kilo till att gå på, ikke sant? Och jag skulle på en måte pröva att väga helst mest. Du får ju poäng ju lättare du är också, men fortsatt så var det sånt så jag sleit på en måte lite med att gå upp, men det handlar ju om sånt jag är rädd för lägga på mig och sånt. Det var mer det att det är faktiskt det att få ut. Ja. Och inte bara då spise. Man kunde kanske gjort det enklare med bara spise drittmat på en måte, men så vill man ju spise lite klint på en måte så. Jag har ju det har ju varit sånt att jag spist massa usunt och sånt på den måten selv om man måste skulle ha gått upp i vikt, men så det är också märker man ju sånt på dieten och sånt och allt smakar ju dig. Det är sånt det är ju isbergssallad smakar jättegott. Liksom. Ja, det er helt sjukt. Så, for det var jo noe det jeg trodde at jeg skulle bli lei maten, men det har jeg absolutt ikke blitt. Det er altså bare gi meg mer mat her for denne stoffen. Men det er altså en ting som, for nå er du i jævlig god form, og for å på en måte få den sinnssyke lysten på mat, så må du i skikkelig god form, for da er alt godt. Ja, og så tenker jeg altså det at de dagene hvor man altså føler seg litt dritt, det er nesten bare et positivt tegn i at man kommer seg i form også, da, egentlig, at det nesten er litt sånn... For jeg har hatt noen dager hvor jeg har vært sånn der... Sånn som egentlig nå, hvor jeg er veldig sånn der livlig, men da vet jeg at når jeg er rett rundt hjørnet, så nærmer det seg såpass. Men, ja, men det har vært noen uker og dager hvor det har vært sånn, oi, nå er det overraskende positiv og energi er noe vi har feil nå, på en måte. Så det er litt sånn, ja. Nei, det er jo moro da, og jeg merker jo at jeg bare gleder meg til hele opplevelsen, sånn generelt sånn, ja, nå fra start til slutt med liksom backstage og alt sånt, og så har jeg allerede liksom blitt kjent med folk, Linn som dere hadde med i podcasten her, som jeg skal, vi har jo blitt ganske godt kjent, og så det er liksom, det er jo et nytt type miljø, men det blir jo spennende å komme, konvertere litt inn i her også, inn i fitnessmiljø, for jeg er jo, det er jo også sånn, ja, hvorfor på en måte gjør jeg det her, men det er jo, for det er jo igjen to liksom, litt forskjellige ting, men så er det litt det at jeg har jo som sagt alltid sagt at jeg, som mange andre da, at jeg skal stille en gang på en måte, men så er det det jeg faktisk skulle gjøre det da, og men så måtte jeg liksom forberede meg som sagt litt, for jeg visste at på en måte at det her blir noe av det, for det er faktisk noe av det tøffeste jeg har gjort sånn faktisk, og for meg nå så skulle gå ut på den scenen også, jeg er jo egentlig kjemperedd for det. Gå ut på der en scene i bikini liksom, og det var egentlig mitt neste spørsmål. Ja. Det forskjellen der med å gå ut i styrkeløftede drakten mot å gå ut i bikini. Vi er jo egentlig glad i glam og smink og sånt, selv om det ikke ser veldig sånn ut akkurat nå, for nå sitter jeg klar til å få spray tan, men jeg gleder meg litt til det, og da bare jeg tror det er en annen sånn av det jeg har hørt da, når du får på den selvtanen, får på sminke, hårene, håret og alt sånn, at du nesten allerede da går litt inn i en sånn type rolle på en måte, at du liksom føler litt at du blir en annen person, at det kanskje er litt enklere å bare få fra, altså jeg tenker bare fake it till you make it, altså det funker det også, det bare late som at jeg står oppe der med masse selvtillit og full ulle, jeg tenker at de som er, en ting er dommerne, men de som jeg på en måte tenker på som står og ser på nummer en, altså familie og venner og sånn, de vet jo ikke hva jeg bedømt etter en gang, og de synes sikkert det er fine å ha sett. Så det er liksom, det er det. Men nei, herregud, jeg er spent, og jeg er jo smånervøs, jeg er det. Men jeg bare håper at jeg bare får nyte det skikkelig, og bare føle at dette her var gøy, da. Og det håper jeg og tror også at det gjør, og at det da kanskje blir enda morsommere på Norway Classic, for da vet jeg litt mer hva det går etter, og bare så spissa formen enda litt mer, og bare... Ja, gjør det en gang til, rett og slett, bare vite litt mer, for det er jo bare det, nå sitter jeg her og ikke vet noen ting. Så det blir, men det blir moro. Nei, jeg tror du kommer litt. Så er det jo gøy, og bare, det er jo en sånn, på å si om det blir once in a lifetime, eller om det blir flere ganger, det blir sikkert flere ganger, men det er uansett en sånn fin ting å måtte bare dokumentere og ha gjort, da. Så er det jo, for hadde det vært enkelt, så hadde flere gjort det også.
Nettopp. Vil jeg tro. Derfor det er jo ikke enkelt, og det skal ikke være. Og hadde det vært enkelt å komme i form, så hadde alle vært i kjempeform. Det er akkurat det. Aner du hvor mange ganger jeg har hørt at ja, jeg kunne også dra 200 kilo i markløp hvis jeg bare hadde trent det. Så er det sånn, ja, but you fucking didn't, på en måte. Det er sånn, jeg kunne gjort det, og jeg kunne ditt, jeg kunne det. Det er mye jeg kunne ha gjort, altså. Men du må jo fortsatt øve på det og gjøre det, da. Ja, nettopp. Blir det nå når du er ferdig med disse konkurransene, blir det tilbake til styrkeløft da, eller hva tenker du? Altså, vi har jo en coach som sitter på hjørnet der, som han er vel mer... Som vil ikke at du skal tilbake til styrkeløft. Nei, det blir vel først og fremst i hvert fall å komme seg på en OK normal vekt igjen, men altså, faktisk holde litt på matplanen i form av at jeg har sagt at jeg skal i hvert fall ha et par uker hvor jeg bare har null, men selvfølgelig ikke la meg slippe forfalle helt på en måte. Ja. At man passer på den der tiden etterpå også. Ja. Men at man på en måte, jeg tror jeg har gått av uansett å ha en kall en off-season da, men at man på en måte bygger seg opp litt, men sånn, lite overskudd da. Ikke for mye, men litt på en måte, sånn at du på en måte får bygge litt og kommer da på en OK trivselsvekt igjen, og at du på en måte tar det litt derifra egentlig, og så får vi se. Men det blir nok å prøve seg på litt mark igjen også, ja. Men det har faktisk hørt folk også. Og så ligger du an i Norges sammenheng også? Nei, det har jo vært noen Norgesrekorder. Du har det? Ja. Har den hatt? Ja, Norgesrekorden i ungdomsklassen står fremdeles på 177,5. Og det er opp til 18 år. Nå er jeg 25 da, og den har stått ganske lenge faktisk, yes. Og så hadde jeg den jo da på 200 kilo, men den ble tatt med 200,5 i fjor, da jeg ikke var med. Så, ellers er det tredjeplass i EM og VM, sammenlagt. Å, fy faen. Og så ble jeg europamester faktisk, ene året i markløft, kun i markløft da. Ja, ja, men, ja. Ja. Men så er det jo, det skiller, altså... Det skiller liksom, altså jeg kom på tredjeplass, men så kommer det av andre og førsteplassen igjen, som da liksom er helt annen liga igjen, ikke sant? Fra Rumænien eller noe? Og dessverre var det jævla svenske, vet du. Okay. Nei, som heter Vilma Olsson, hun er helt rå, ass. Så, men nei, det er moro, men så ble jeg litt lei det også da, egentlig. Det var litt sånn, det var egentlig, jeg hadde visualisert det 200 kilos løft i hodet så utallige mange ganger, og prøvde, hadde to-tre forsøk tidligere hvor jeg ikke fikk det opp, og når det på en måte var, når jeg klarte det, så var det sånn, hva nå? What's next? What's ja, men det var, jeg fikk sånn veldig sånn rar følelse, sånn, ja, det er gøy å ta 2,5, og det er gøy å ta 2,10, men det neste ordentlig, ordentlig store da hadde jeg vært 2,20 på en måte, og den veien er bare så fryktelig lang, og så har jeg, det merker jeg jo bare, jeg sitter her nå, og sideposeringer og alt jeg har, ryggen er ikke helt, det er et eller annet merkelig der, men, så det var egentlig bare litt sånn at jeg, det var bare litt sånn, det var et så stort mål som jeg hadde tatt, det var sånn, jeg ble nesten litt sånn, ja, da er vi ferdige nå, så brukte jeg på en måte et år på liksom, for jeg får jo spørsmål om jeg har lagt opp, men jeg vil ikke kalle det lagt opp, det er pause på ubestemt tid, og så får vi se om jeg kommer tilbake. Jeg har hørt at styrken kan pike fra da du er opp til du er 30 eller noe sånt i hvert fall, så... Hvor gammel er du? Det er jo, nå er jeg 25, jeg ble det noen etterpå, så det er jo muligheter, men spørsmålet er bare om jeg har effort og ork og gidd til å faktisk gjøre det, for å si det rett ut. Mm. For det er ikke skjedd over natta det heller, liksom. Og det er det som er litt morsomt når folk bare ser enten en person med den fysikken, eller løfter så og så mye, eller et eller annet sted, så er det bare rett på med en gang, men med at ja, det er juks og steroider, og, altså masse med en gang, men det er sånn, fortsatt så har jeg holdt på siden 2015, liksom, det begynner å bli noe. Når jeg startet rett på program med en gang, ikke noe sånn, altså, om jeg var så god der, men ikke noe sånn surretrening på en måte. Nei. Det var liksom egentlig rett på å gjøre det ordentlig helt fra start, da. Så tenker jeg at når du da legger inn så mye innsats, uansett hva du gjør, x antall timer, og, altså, du blir jo god på det du hører for. Men fortsatt så er ikke jeg drivgod i håndbak for det, selv om mange tror det på en måte, ikke sånn, så det er liksom... Det er litt sånn, igjen, du blir god på det du øver på. Så selv om jeg har fått det spørsmålet mange ganger også, jeg tror jeg må bli god i håndbak, kanskje det er neste da. Det får du bli det neste da. Hadde du time til tanning, 5:30? Ja. Jeg tror vi begynner å nærme oss, skal vi se. Ja, vi har 5 minutter til. Ja, 5 minutter. Nå skal jeg slutte å prate så mye mellom, så bare kom med hvis det er flere spørsmål. Ja, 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 nå har jeg glemt over alle spørsmålene. Ja, ikke sant? Ja, da ble det meg mye. Jeg trenger ikke så stille spørsmålene, for du bare får det. Ja, ja. Det er det jeg sier, vet du, når jeg først begynner å prate. Jeg sa det til deg også, men det kan enda ta litt tid.
men om man säger så här då, det intrycket du har fått av vad ska jag säga fitnessvärlden ja. Så långt. Det var väldigt positivt. Alltså sån överraskande positivt och det är därför jag också gläder mig liksom till på något som jag säger hela upplägget här med backstage och allt sånt bara kommer för det jag har hört från folk och så att det miljøet veldig bra da, det folk som selv om man også konkurrenter på en måte og sånt, at man fortsatt gjør det sammen så for meg så det støtten i seg selv bare at Linn her og at vi bekjent og fint å kunne ha stå der sammen rett og slett ja. Og, så nei, absolutt bra miljø, altså bedre enn man skulle tenkt for å være helt ærlig eller sånn ja, hadde du noen andre på en måte eller nei, så du for deg noe annet? Nej, alltså det är bara sån du vet sån ting man hör bara sån fitnessmiljö. Alltså sån det kommer bara sån där. Ja, men det är sånt och oavsett om man gör det eller inte för så betyder att folk är alltså man ser kanske stor och skummel på en måte, men det betyder att man är det. Ofta så är det den största och skumla på gymmet som kanske är den mest osäkra på sig själv också. Det kan vara. Så jag tänker att man måste se människan bak fysiken också på en måte. Det är sant. För det är ofta jag vill ju tippa och tro att folk som driver med styrketräning och stiller fitness och den andra är över genomsnittet upptatt av kropp generellt och vill ju också säga si att man där på en viss nivå upptatt av utseende på den måten också. Det som säger man har alltid sett man förbättrar och alla har startat ett steg på något sätt. Och ofta så tror jag det att de som väljer att göra det så som det har startat ofta från det är ofta en grund för att man kanske startar med ting och det är kanske en att man har varit väldigt liten för exempel tidigare och att man varit den spinkle tiden och så ja nej så det ofta så är det lite mer djupare man tror då. Så jag tror det är många fina folk här. Ja, jag har ju många även om jag har mött så väldigt många in real än så har jag många så kallade Insta-vänner. Ja. Och så solar jag. Ja. Så det är liksom det som är hyggligt att kunna möta på din då. Inte så. Si hej det minste. Mm. Jag ser coachen din börjar bli lite utålmodig här nu. Ja. Så vi jag ska ta och slippa dig. Ja, nej men så flott då. Tusen hjärtligt tack för intervjun och massa lycka till imorgon. Jag gläder mig till att se dig på scenen. Tusen tack. Man nästan ta en podcast episod då för det var det blir mycket prata om detta.